halde. Så at jeg får bjøre til kun øtlen å være hjertelig velkommen til dette fjorda allmänna tiltaket til Edskaranen. Og takk for høve at vi er her i Løksøtl. Vi talte til området for Edskara jeg kommer rundt for land. Jeg heter Barbara Kjaldrafløtte og er faglig skriver i Edskaranen. Og pronali har vært Hildur, vi hørte altså av forskvinner i Edskaranen som skulle steg her, men hun har forfall, og tog er kommet i hennes sted. Dagen er 8 av grunnleggende kåren i Løvnen, og spørningen om at hvem hatt vid dødja hever ståren edskan tydning. Før døye folk av sjukon som i dag kunne letjast. Til dømes døye bøtten, ung og vaksen, yngre enn 45 år, av lungnabrona, kikosta og tuberklon. Men eldre folk døye øsne av krabbamøyen og hjertet av krasjukon. Pinkobattene deigligheten var høy, og tessvekna var deien ikke av samme hatt som nå, setter i samband vi eldre aldersbølgen. Og i mån til fyr er mye av livet i alderen til okkom føringen hakka vår månad. Så han ut fra hakktølen og årsfragrønnsene til landslaknanen i 2018 er 44,6 år for kvinner og 94,6 år for menn. Under hakktøl så kunne jeg ha avhørt for evne i kvöld hvordan jeg dødja av sjukerhuset, røktarstående og høyme. Her sier tølene for 2018 at 3,8% døye av sjukerhuset, 11% døye høyma og 31,8% døye av røktarhøyme etter av øren stående. Sammenbærer vi til hese tøl ved støvene og utildømmes Danmark, så var det flere i Danmark som døye høyma. Det var 25% imot til 11% i Førjen, og færre døye sjukhuset, 42% i Danmark og 3,8% i Førjen. Og 21 døye av stående imot til 31,8% i Førjen. Vi kunne bare gita hvor vi så men alt kjøva kanningar sier at opp til på 40% av sjuklingene ikke er dødja høyma. Vi tar onka kanning av føresko virskiftene her som vi ukjente. Røntene sier okkur til at ikke om hver og en innskjer av dødja møvler brøytest og sjukegångtene alt etter sjukene og tørve fire måre hjelp og linna. Og i kveld er atlanen at jeg har åraskifte om palliasjon. Året palliasjon merker linne. Året stavar fra latinska åren pallium, som merker kappe, teppe eller kapa. Og det er nytt om professionelle arbeid via firebyrja og linna løying til tøymon, som rakt av livshøttende sjuk. Vi kunne begynne vi å definere hodtaket, og tekka støye i definisjonene til WHO, som hentet. Palliative pastoren hever til endamåls å fremja livsgøskene til sjuklinge og familieaværende, som skulle møte tøymotropoløkken, som tenkter av livshøttende sjukum. Vi firebyrja og linna løying, vi tulja å diagnostisere hvor sjukan og bøynaveien meta og vittjere pøyne og tropoløkker, likamlige, salarlige, psykososialt og antallige. Definitioner legger dent av at palliative pastoren, han snur fevner om en rød av tingene, som jeg nå leser opp, at definitionen legger dent av at palliative pastoren bjør linna av pøyne og øren plavende sjuketkjenen til dem som var med sputje, legger dent av løyve og fæter deien som en naturlig gongt. Strempar kvørste etter å framskunta etter å stekka deien. Omsorganen samøyner sjalarlig og antallig aspekt. Bjøver stål til å hjelpe sjuklingen å leve så aktivt som gjørligt. Arbeider tvørfagligt for å ganga tørvene til sjuklingen og avværende møte. Hever til endamals at fremja livsgøskene og kan også hava positive avvarskan av sjukegångtene. Kan byrja tulja og sjukegångtene samstånd som under vittjer vil sett i versk til dømes kema og astralvittjer. Så her negv og imisk atlit å teka.
Alt etter tørve til sjuklingen og hvordan store palliative parsteren hottavur, byta vid palliation og basala og særkønna palliation. Basal palliation atla menneskjon vi avmarska og tørve innan avmarska i trobelagøy. Tar fagpersoner som knytter at det som parstenen hava ikkje palliation som tar høvsoppgave. Henta palliation vil given av fleste kliniske sjukrahusdølton og i heimatjenestene og av etles og røkterheimen. Særkønna palliationen vil given av fagpersonen som hava palliation som høvsoppgave. Til dømes palliativt tøyme, palliative sjukrahusdølter, hospice, og her sjukomynden til sjuklingen komplisera og sjuklingen rakter av flere sammenhengende trobeleggene. Vi kan så spørre, men hvor veler skal rage at jeg hettar evne til vittjere? Jo, se til at flere mennesker gjør sjuk av alvorslige sjukon, halta vid at det relevant å sette sjøen eikona av evne, men øysene tog at avværende har gjort vart vi av oss vøyklager og nøye var betar. Her og fremt halta vid at det området at det var en kinsamman etikk vi vujkjente omstøvnen ta folk litja til å dødja. Til nå har fokus vært av menneske, rakta krabbamøyne, men vi talta at tøyene brøttar, og palliation øyer at fevna alle menneske som rakt av livshøttende sjuke og tar avværende. Sjuker og kun nevnast til dømes lungnansjuker, ALS, hjärta-akrasjuker, bærs for å nevne nekrar. Vi sier i iveskriftene til dette tiltaket i kvöld at vi skulle omrøve luftskøske, og ta nøyet at det var en holdar avskåan av menneska, ens vel, og vi har en holdar avskåan ta og vittjer og røkt ved løkle rattes og utint. Vi støy i sosiala og mentanaliga tilknytning til vidkommende personer. Luftskøske grunta av ens ekne umyndan og vir. Vi styrer og liva okkara liv, vi støy ut av viren, vi talta via mest. De vire som vi meta som viktig lusvire, tenkt at du mentanaliga og sosiala samtekste vid livet i. Det og hava vært nekv imisk folk som hava finnst vi at definera livskøsk. Helt atter i tøyene hei griske hømsspekingren Aristoteles som døye 344 for Krist, og bo oppa ta gode livet. Ut fra en objektivun og heimsspekilion hoksanarrotte. Han helt at det gode livet ikke neka som ein hever etla fær tillåta, men neka som vi giv i øynene, som tøyen løyer og samparstykton som klokskaper, rattvise, hauseme og dyrv. Og i akkurat føre, og til som vi tås om i kvöld, kan det kanskje være torsforsk at teka støve i akkurat hese definisjonen. Det kanskje lettere å skilja livskøske om vi venter oss til norska salarfrøringen Siri Ness, som grøyer såles fra hodteisen. Vi vilja definera livskøske som et salarlitt subjektivt firebrygte, ikke som et materiellt objektivt firebrygte. Livskøske hodtetje, så som det grøtt fra her, grunnt av at mennesker hever et grunnt hule av glede. Livskøske til at det var det godt og hava en positiva livsavskåen. Livskøske gøske i opplevelsen, og hun nøyter hese definisjonene. Livskøske til en menneske høy, ta tilvita av kognitive og kjenslelige opplevelsene positiv. Og la, ta ut tilvita av kognitive og kjenslelige opplevelsene negativ. Og i definisjonen veler hun så start å legge dette av det kjenslelige. Det vil si såleis så vi kommer til føler og kjenner støvna. Oppleggene som vi får at høyre her i kvöld, det finner bare om den kjenslelige parsten og øsne om den vittjerlige parsten. Vi kunne så igjen spørre, hva faktorer områdende å legge dette av i palliasjonene?
om vi hugsa om livsgøske etter definisjonene til Siri Ness. Her kommer vi først etter hovedtagen aktiviteter. Så merker det at vi er aktiver, at det er lot ut tiltøkken som gjør mening. Og et menneske hever hakre livsgøske, jo aktivere det er. Vi vurderer til sosiale relasjoner, så er nøyet for livsgøske at menneske hever tatt, høyt og fellagssamband vi andre mennesker. Du sier i nest meter at sosiale relasjon er grunnleggende tørver og er tøyende for å oppleve livsgøsk. Om selvkjensle sier Sirines at en positiv selvkjensle eller positiv selvsmynd gjør mulighet å føle seg gagnlige og ha vært for andre. Og så det sørste som hun nevner, kallar hun grundstemning, eller grundhole. Livsgøske økest, ta og løyve kjennes meningsfullt, rukt og gjevant. Mennesket hever hakre livsgøske, jo hakre kjenslan er av glede og velvære. Som jeg nevnte i fyrstene, så er lydelig gransking fremt innan palliasjon i førjen. Men området er at hava hetta i hoa i framtiden, og de økje som kunne nevnast er lakna vysindali, men også innan human og samfunnsvysinde. Annor døme om granskingar økje kunne være livsgøska til sjuklingen, eller avlasting av avværende, og samfunnsfutjarlige akauar vi palliasjon. Ikke bare til alle til sjuklingar ved krabbamein, men til alle sjuklingar ved livsøttende sjukon. Nå ferdig er at det gjeva året vi er til å arke, som for å løye okken i kjøkkenen tøymaner, og sier takk for. Takk for det, Barbara, og takk for alle det. Jeg vil begynne til hetta. Og som Barbara kanskje har nevnt et synder, så er endamålet ved kjærkfonden at løse hverjer etiske støver og spurninger knyter seg at sørste tøyene er en deia, og hvordan vi ønsker at seneste tøyen skal være. Og ljøs vil vært på några spurningar som med annan kvärt palliation, ta nevnte Barbara några om, eisni i stutton, og hvordan er det omstøvnar og i heimon, her som folk ligger til at dødja, og hvordan opplever til dømes heimatjennestan, heser her støvnar, og hvordan I behøver færa vid vel ur hese ver, og hvor skulle vi strempe etter eisni at varvaita førleikanar som långst. Det er nægre av spurningene som vera og i parten som er framløvnar. Og jeg skal færa stått i jøkkenen skronna her. Dette er ikke funnet, og jeg her. Han ligger her nere, som man peker vi. Og det første det er så det som vi hørte nå, og som Barbara sier noe om, og at han har kommet så nå, Jonna Johansen, 20-røkterfrøynker og deltarleier i heimatjenestene. Vi sørste togjen heima, røkt og omsorgan, det som arbeider her, vita negg om og oppleva hvem det nesten. Og 15 minutter etter det, et eller annet nøglunta 15 minutter, så er det Marion Beck, fyrirværende søkner, prester og limer i Edskar Ranon, som for at si noe om affæra vel ur HCVR, tilvære spurningar evste tøyna, og til noe som prestereisene kommer nek i samband vi og gjør seg tankar om. Og så hvor er rehabilitering og palliation at genga hånd i hånd, og til har Solberg Fredriksberg, fysioterapeuter av Landsjukhusen og limer i Edska Ranon, som for å si noe om det. Og så er det Bjarni Steg, iverlagtning og serlagtning i blåsjuken og palliation, om palliationene og det og fram etter hver omstøver innskjavet i ødlenhesten her sambanden. Og så er det et sånt palbors åreskifte her som de som legger fram for å si det i palbornen. Og der begynner vi at
at jeg får få det jeg tjekkast av Lutsen Sunnamiddelen, bare røyna i kosser. Og så vil det åpen nok så kjøtt for spørningen ute i salen og eisene få tjekk borster ur tog at tidsette spørninger, gjerne til de som sitter i pallbornen. Etla kommer vi omkring tanken, men kanskje ikke kommer vi alt og langt innleggen, men meira omkring stedfestingen eller gjerne spørningen. Det er overført om det er. Og så atler vi det at halta tøyene, og ser man omtøkene, det som vi får komme til ta, være så helt stått ta mot enden, og så li og tolken tøtje. Og så være det kaffe og kaker at han her tid kunne komme at få det kunne eisne, og kanskje eisne ta seg vidt her fyrelesere halterne som har vært her oppe. Så det skreien, og vi får av her. Det er Jonna nå, Johansen, 20 røkterfrøynker og deltaleier i heimatjenestene, sørste tøyen heima. Gjør så vel. Ja, takk for det. Ja, og godt kveld. Jeg vant til at jeg kjenner disse myndene, men jeg husker at jeg gjør det ikke med døgene frem etter kveld. Og hun er nok så sigende alltid. En dag skal vi alle dø, Snoopy. Ja, men alle de andre dager skal vi det ikke, sier han. Ja. Og ja, jeg heter Jonna Johansen, og jeg er utbygging 20-årsfrøyngur. Og jeg starves i helse- og omsorgstjenestene i Torsjøna kommune. Og jeg har starvet som heimersykkerhetssyster i Estrøden i Hebøyt. Og jeg har også starvet i Havn. Og det er i hessen større som kommet sammen med mennesker som har haft tørv av palliativ røkt og vittjer, og erværende tørre øsne. Og i det arbeidet som døde der for heimersykkerhetssyster for en gang i Havn. Og så nå har vi en lukket med en annen mulighet for at gjøre mine år skal galtende innan til øke. Eller at mennene til øke i heimedansen. Ja. Og jeg skal si sinter om det sånne som tog inn hjemme, røkt og omsorgen og vidtjer. Og jeg får ikke komme så gjerne inn og ta konkret omstående i hjemme. Men om det tar spørninger om det, så er det velkommen vidt å ta i kjærkjeverer. Og det er større tydning at vi som 20-årsfrøyngar innan palliativa røkt og vidtjer, at vi er tilvidere om og arbeid ut fra de tilvedene at deien er lukket naturlig som føyingen. Og at det er ønsker en tydning at hjelpe til at mennesker får en virkelig en deie som er hjelpe til at bjerge en mannaløve. Og et virkelig farvel har ikke bare tydning for de som skal fære herfra. Men mest lykkes en tydning så har vi det til de som skulle si farvel og som er hverandre så kommer vi ganske oppgående vi at det som vi gjør det, eller at vi gjør det som vi var ment, og at vi sønner kærlighet og sådana som vi tilde den være rett. Og i akkurat starve som 20-årsfrøyngar er det ønskende tydning at vi er tilvidere om at livet skal leve så lenge som vi har det, og at vi arbeider fra det. Ja, jeg skal så ta som det sønne som tog inn hjemme, og nek mennesker til livet langt ved en livsvettende sjuk, og en palliativ sjukevång kan omfatte et lengt tøyerskrøy, men jeg har bare fokus på det sørste tøyene, altså viker eller det og det ta kyklingen i dodjande, og at livslangjande vittjer stekka. Tar borgere som har tørva palliativa røkt, tar vi visiterer inn i kipene, til heimatjenestene. Ofta så får jeg avhøyden fra landsjukhusen, eller fra palliativa tøymene, eller palliativa døltene, som oftast er det til. Og vi til heimatjenestene, vi vet så til tjenestene som er det grunnleggende palliation. Og det er så det større skjerfelsen som ikke har palliation som en sergrøyn. Så avbendingene er om at helsestøvene til en borger er så vanlig, at nå er det talen ganske om viker eller det så er mannagången tann at det er 20-årsfrøyngar
som var utav borgaren og ärvande tar jag tjänast då. Och hetta ger man för att trygga gasko och ett högt fagligt stöje. Uppgaven är komplex och hon fjällbrött och hon omfattar så rökt och linnande vittjer. Och så har vi också att jag har valt att dela till palliativ tjänsterna som vi var ute uppe för parstar, eller för högsparstar. Och den förra det är till att vi samskipar och samstarva och samskiftar vi era stonar. Och här det säljer till palliativa tajme och B6. Men östnu det kan vara kommunlagnar, apotek eller Gomslen och Landsjukhusen. Det kan vara redan nekve stonar som vi samarbetar vid. Men vi har ett särskilt gott samarbete vid palliativa tajme och B6. Och hvis det ikke er verdet, så er det ikke bort til til oss at vi om disse folkene i høyma. Og alle borgere som er tilknyttet til palliativ tøyme, tar det altså åpne innleggen. Og vi tar så et daglig samskifte ved det palliative tøyme eller V6. Det palliative tøyme om dagen, og så V6 i kveld og nattartøymen. Och det är faktiskt en fantastisk skipan och samarbete är som sagt ser gott. Och så i hemmatasken själva det här är så fysioterapeuter och ergoterapeuter och det samarbete är alltså vi har inte så mycket än att det är fysioterapeuter som kommer in och vad tjänas då, men ergoterapeuter kommer in och vad tjänas och säljer emot till hjälpare det. Och alltså så kan det är så att vara rökt och linnande vittjer och man kan säga ganska att det är det som får fram inne i borgarna. Och det som vill jag väcka det är att det är en flexibel palliativ hålldarrökt. Och det menar vi är en fortsatt för borgarna och även till torra kunna känna en trygghet och stabilitet som är all nöjd att ta imon dessa tojerna. Att jag vet att det skulle rinja om den 20 för på in och ett annat och att såg det är. Och i hälsoomsorgen tjänstene, eller hemmetjänsten i Torsjana kommun, och här är 20-förföringar av vakt i 40 timmar, allt døgn. Den søndagslige tøyen är ofta stort, men hon är sera intens. Och det kan vara törver och att kanske en 20-förföring in i hemmet kanske en 6-4 om det igen. Men 20-förföringen kommer in till en av sig uppgave. Och är inne i så långt som törver och att men det ska inte över i att det är familjen som teker det största och tyngsta täcket. Det är det som är inne för de här dögnen. Och det är helt visst en hör och sträven tøy för det. Men det kan också gott vara en gevande tøy för det. Så ska jag säga syndrom ändamålet. Alltså ändamålet är också så vi palliativa arbetet och det är att bjöva borgaren och linnande vittjer. Och vi känner dejan som en naturlig anpast av lönen. Och stola borgarna lever visst fram till dejan. Och stola även till under 20 lönen till borgarna. Och brukar tvärfagliga tajmestillgång för att nökta törven till borgarna och ävarande. Och lusta efter borgarna och ävarande och sätta åtök och vittjer i värsk efter instjön och törven till dömen. Att vi arbetar systematiskt la kipa och att startfölsen är trygg och där tillvidar om sin faglighet och sin personliga förlägga. Och att skapa alldeles och trygglägga för borgaren vid kontinuitet och jögnuskickne i arbetet. Ja. Så tar en 20-åring in i ett hem med en borgare som tar var palliativa vittjer så tar de stå i hålldarfätande av törven och borgaren och överande. Och så kan man säga ändamålet vid palliativ vittjen är att vara kroppsliga, salaliga och sociala och andaliga existentiella linna till borgaren överande. Och då är det viktigt att starta lust efter lustsövne till borgaren och överande. För att skilja i törstliga och särstyck och inskjene om linnan och att tillfället styrkene till borgaren och överande vara vid. Det har så satt alltså en teknik att vi inte samsvarar inskjene och borgaren. Att vi är då sätta det högt. Ja. Så kommer man lösa in i överande. Det är stor teknik att vi är till att skapa tar bäst omstående för att dodjande och trycka att det är en vilja skillnader. Här det dodjande för hjälp och för hörder
og at han kjenner nærløyga fra øre mennesker. Og man kan si ganske det at virkelig farvel har ikke bare tøytning for tøy som fyrir søgnast og fyrir søgna. Og mislykkes så en tøytning hever det ikke tøymon som skulle si farvel. Og at ærvende at jeg finner okka og trøst vi at jeg gjør det som de var ment. Og at jeg sånn til kærlig og søgna som de hilde det var rett. Og de kommer under sånn mange imenskene omstøvende. Det er ikke alltid så lagt å sette noen velende regler for det, til støvet som ærværende er ui. Det er ærværende at de kunne ha imenske kjensler, tankar, vettla fram, vånløse, vrøye, vån, og øysene kunne de føle en latta. Men ikke ærværende, de føler øysene, det er opplysen av om det nå gjør det rette, eller om det øye ærværende på en annen måte. Det er iva som, om det de opplever, om det er kjensler som de har, om det er som det øye være, og om det er av seg kjensler og av seg gjerer som er bedre enn der. Så også det kunne komme ved en døme ganske fra noen støv, eller en støv som jeg opplever. Og det var til arbeid som heimanskyggere i havn. Og det kan en døme om man har etisk tvøystøv til en ærværende. Så da jeg starvet i havn, så møtte jeg en familie. Her er mamma var vår sjuk. Hun var sjuk i 2 eller 3 år. Hun var ung, hun var 48 år gammel, og hun og mer enn 88 bøtt. Og mer han er veldig nekk om konsene, og han er finnet gode jobb fra hverandre, og særlig fra mamma og henne. Og vi tar med sykere til føringer, hadde ikke vært snakk inne i heimen, og vi kjente det ikke så vel. Men en dag så ringte en sykere til føringer fra palliativ heimen, av min vakttelefon, og spurte om jeg møtte for å være hjemme av Vidjan. Og avhøyden som fikk til var at sykerassisteren og palliativ heimen, jeg finner ikke kjensel av at familien til kjente seg uttrykket og til støvn som det var i akkurat nå. Og hun har gjort en avtale med mannen om at en hjemmesykerassistent kunne komme av Vidjan. Og sykerassisteren og palliativ heimen, hun er helt grøy av fætan av at med en yngste at kona skulle være hjemme til det seneste. Og min oppgave var så å stole dem ui, hisse avgjør som de hadde tidligere. Og jeg skal lykke si at han kona, hun var ikke før for selv at si at det var hun yngste, da var hun blitt så mye våg. Men jeg kom inn i heimen, og mamma, hun ligger skjønnsene, og ærvende til sitter rundt av numrene. Og akkurat da så kommer en dronker, eller sånne der, kommer i skolen, og han kryper opp til mammene, og mosser og lemmer henne, og så får han gjøre det. Og vi, altså jeg og Mervin og mamma og kona, vi setter oss inn i køkken. Og Mervin, han legger lykke som ut ved siden, at han vet ikke ordentlig hva det er rett. Han vet ikke ordentlig hva han skal gjøre. Men kona, hun er ordentlig vøyk, og han skiller at hun ikke kommer med vittlen til lunsjattrett. Og det er nøye til honom at det kan avgjøre om hver kona skal være til søgneste tøyene. Og han har hokset nek og gjør nekva tankar om hvordan gongen for å være, om kona for å gjøre trång, om det vil tørre i mskon tålen, så har vi ikke med at Lujas ganske mer enn sjukhuset. Og han har hokset om nek om hva det var best for de som familie, og ganske særlig for bøttene. Og at det er godt så bøttene for å oppleve at mamma får fra dem om, og at han yngste at ja, og så hokset jeg også om hva det var for minner som bøttene for å sitte etter da mamma var ferdig. Og han var død på hoa og ser ørkjemlaver, men han åtte avgjørende. Og han hei mulig han før hokset til at det var best jeg kunne at hun var hjemme til søgneste tøyene, men nå var han lykkes med i Iva. Og det som han følte nå, det var at det var best John, at det var best for deg hvis han distanserer deg han lykkes fra Torre Høyme og flotte han inn av sykehussystemet 4. Det de skulle også ikke være 18 år, og bøttene var nok så løy til. Men det er at ærværende livet er en kjenselig rolig, som sier Johanne, og så er ærværende Iva som om det som de opplever, om det
känslor som det här om det är rätt där. Och vi tar så en löt då. Så snär och så säger vi igen att alltså en stöv som häsare så är det inte som rätt eller skavt. Och häsar stöv man gör det som man följer det rätt akkurat då. Och alltså så att tydliga Guds i han och det kroppsliga han bröt i huggbordet och han sa att det var tydligt att han ville bira var tidsen av herren i John. Och han är tidsen är om Gustav skulle vara. Och henne kona blev så inlagt och hon andade så stort att han var. Så alltså och uppgåva som sjukvårdsföreningar är TB rökt och vitcher, men ösnä att vara om till överande. Och så sen Luca kom in i London runt om och hon har vi näkt oss om akkurat det om man vill hemma till såna så tojna. Och här ser man ofta är man för att ta som att vi har hemma som långst. Ösnä i förhåll till borgar som är palliativer. Att man ska ha hemma så långt som det blir till. Men om så att familjen inte mäknar det av en grund att det så blir det ju väl till att vi kan bli inlagda och alla sista tojen är så av sjukhuset. Ja. Och så jag kom in allika en rättlig nöjd kvalitativ kanning i Gjördet Nyrre. Hon visar att det som har tutning för ärende till det att jag känner sig tryggan. Vi starfar kom in i hemmen till dem. Men det som faktiskt är störst tutning till dem, det är att starfarna, alltså sjukvårdsföreningen som bjöd palliativa rökt och vitcher, att de har en hög faglighet och att det är tekniskt och kliniskt att det är välfyra och att det är en hålla fagliga vidan. Så och det är vi att skapa tryggla kanske dem. Och det sådana som så kommer att det är till så det att familjen har törva att starfarsen är vinanlig och vi så aha och att det har inte om en stabil relation vid det starfarsen som kommer in i hemmet. Och i akkurat gärande steg här rönar vi så att inte allt för några sjukvårdsföreningar som färre in till en borgare, men det är inte alltid så lätt att administrera det. Men det är också så det som vi mia emot. Ja. Och så jag lyckas komma en döm att chat, det är inte så längt. Och till oss när man älskar två som vi ofta stannar i. Och det är att ta en sjukvård och ska leva med lusthållande sjukvård så är det också vanligt att det går det med mätarlisten och att horen att äta görs minne. Och mäten kan smaka över sig vanligt. Och då sätter man också för fokus och akkurat det att man får röna för att äta. Det kommer fyllare än det och gerande stunden så det inte täpar sig för en ekva. Och ta fokus över så och att här så är det trobult som ska dodja att han missar mätarlisterna och han inte var det har trobult att de är värre det är godtäcka att det är så att han inte mäktar att äta eller dricka och vi som sjukvårdare för att vita att han dodjar inte ganska tjut hörva födslo och det står som han är just nu och det kan bli obehagligt för mätborren i munnen. Och han kanske tar han emot sin mätning till att han vet att det är ärende som inte är där. Och det är en också vanlig stöva som vi stannar i. Och en teori så och hur så kan det som sjukvårdsförening vara om och välja till ärende utan att skala vånerna till den vånen som de har. Hon lever långt i hjärtan som ärende. Och det är vånen att det är stöva flera brödas lite bättre. Så höras det att även det vita skillnader kommer så kommer man alltid överst då. Och så lyckas säga det att vi i hemmatesten i havn här är vi för under att lägga sista hand av en mannagångt för det palliativa rökna som vi gör. Och det är en mannagång som lägger väck då att jag vill mäta en tillgång här vi av sig frimlar till av sig stöver. Och enda mal vi mannagången är att trycka göskorna och det tjänsten som vi vet och att hacka det fagliga stöjet till sjukvårdsföreningen. Så har jag lagt några faltar ut gångerna. Och det är sned faltar ner. Jag vill ända. Och det är en boklinger som gör det i USA. Men han är så tuttor till förrest. Och
Det är så heimasjukkerrektorfrøyngar i havn som har føreska tilfære. Han ligger i gångene hvis så det vet man får den å ta det litt her. Ja, takk for det. Ja. Takk for det, Jonna. Avhverst å høre om. At færre vel ur hesever tilbyrde spårningar i samband med sørste tøyene. Det var det som Marion Beck skulle ta oss om, og det var en jeg gjør nå. Gjør så vel. At færa vel ur hesever fyrsta regle ur en solmi etter Grundtvig, og som Vestmannakonan Anno i Skalon tuttet til førest. Og i okkara solmanbok fyrir kyrkjo han nummer 298. Heide valgte jeg, tog jeg da bæg sier nok om, for det første at det aller helst til alle mennesker helst vilja, nettopp til at vi vita, at vi lykkes så viss som vi ena for født, eller kom i verden, for at la setten i eisen skulle ur løyvnen eller verden i atter. For det neste at det nå så rævda ganske eisen om at vi velger å fære vel, at vi velger at huksa, sia, gjøre til retta, bæg vi vidtjande okken sjølvun og okkara nasto. Jeg får beina ved å understryka at det bruker året velja, jeg tror at vi jo en etisk høpe, her alt det som vi velja, sia, huksa og gjøre, helst skal virka til det røtte i avkjærene, så lengt som det nå ber til. Uppgavan til prest i øren som ikke helsefagfolk. Det som vi hukser om her i kveld det som folk som i omtann sjuka og dødjande kunne huksa si og gjøre, for som best av et linna og en støve som fyrretla seitni enda vid deian. Det vita vi jo at det gjør alt lov fyrretla seitni, men her tåsa vi om at nå ungen gong lei atter til det fruska loive, og tog i spurningeren hvordan vi best i omtann dødjande til sørste togina. Og her har vi ødel ut i palliativa tøymen sånn leiklot ut fra sånne profesjon og sånne fagkunnleika. Og kanskje eisene mer enn det jo ikke visst at helsefagfolk slipper omtann så nevnt om store spurningen og i tøymen tøymen av sjukralevne tar det ytla ber til å få fædre onkron som kanskje er bedre høskande. Min oppgave her i kveld å si om hva kan leika og som ikke kan hjelpes ved heileveie og øron fysisk relatera og ætjer. Som jeg har valgt å ta oss om antallig omsorgan og salarøkt og til leie, bare vi minnast at ødslik hodtøk til mennast vi togene, kan skal være det mer spesialisere, kan skal være det helt rumligere. For vi 40-30 år etter togene, så veist ikke noe at antallig omsorgan snus om atrona, om bøn og solmar og bibellesna og leikloten til preste eller øron og atrona og ombåen, men så leis det ikke langer. Nå fevner hodtaget antallig omsorgan om alt det som ikke spesifikt oppgaven til profesjonellen helsestarfsfølt. Færa vid 400-500 år etter togene såleis som Troels Lund, Louise Støvna og i bokaversen om dagligt liv i Norden, så lat han dodjande jo en sång ut i største rummen i husen, omkjøven av at og vinen, som skiftes om å veka iver og vi til dodjande. Som et av første sendte de bo etter preste, som trøste vid skriftene, vid bøn og solmasanger, og som tok den sjuka til altar. Så gjerne slapp lakne fram vi tog som han var for å linna vi. Som en prester tar seg fra en kone som etter at han var vært til altar sier, nå har vi tåsa vi god, nå kunne de godt sende på etter doktoren. Det ber kanskje til å si at han var så at han øvde ræfeltjen, lunsje var rående, var så spurt hva vi kunne gjøre, vi tar spurningene om trygg, om god, om tilværende og annet, som eisen kunne stinka seg opp til entans. Her som den palliativa røkten fer fram, og en sjukrehus eller tøtten samstarve via sjukrehus, det vanligste hvis det bruker sjukrehuspresten. Og her som folk i heima til seg selv, eller røkt, det mer vanligt å bruke sin egna prest.
Og ta folk har til ære framkommer, eller troar framfølge enn folkekirkene, så er det oftast folk hene som vil ha båsen ikke om det. Og så det jo eisen så at folk hvertje vilja sutja et eller annet på for atrona, og overhøver ikke innskja eller ha bruk for øron enn det rent faglige fra helsestarvfolkene, og det skal så selvsagt eisen virast. Hva det så for spurningar som kunne stinga seg opp? Det nesten omøvelig å svære på, då det lika så imisker som vi mennesker imiskar. Det som av allra størsta tydning til ödlun som i folk til endans å minnas til, at vi altså livande, lika til det sørste løtene, den mynden som er an og helt funn. Det kan være, men det ikke visst av vit, eller sjuklingen, eller tandodjande, så smått det å fæta at det ikke nyttar å huksa flere år fram i tøyene, kanskje bare 1 år, en måned, en viko, en dag. Og så har vi kanskje akkurat innskje hva vi kunne huksa og kunne brukt året, måneden, vikene, eller dagen til. Vi har jo fralse til å bruke til løyve og til tøyene vi da finner, og her har vi eisen arbeidene av at vi bruker akkurat løyve vel. Det kan godt være en latte og brøyta vånene at vi kjenner at nå det ikke mer at strøyast fire eller strøyast vi. Hva stegen kanskje kommer nærre, så elskar vi framveis okkara nasto og de har tøya for okkon. Vi tok så det, og hvordan det skal gengast tja dem, begge nå, og hvordan man får gengast dem, da vi ikke langkur. Vi vana tarra vegna. Kanskje det okkur vi vilja sia dem, etja dem til, okkur vi vilja takka dem fyrir, etla bi fyrir fyrir. Öll vana vid att släppa undan pyne då vi skulle ge henne. Som är kanske glädja sig till att sucha tej av synen som färden undan attor. Eller sucha fram till att släppa hem till Guds eller bara borster ur en löjve som eisne kan kännas tungt och mössomt och pynefullt till ändans. En av de största avbjørningen til oss som i omdødjande å vire tarra autonomi, tarra sjølvsavgjøre rett. Öll har en livsavskåan, mer og minne åreia, men som kanskje sast attor ut tarra livsøv. Da vi fegen vilja hjelpa og samstundes kjenne oss hjelparleis og maktarleis, det ganske stor frestning av bytlokken inn, at vi vita hva spurningar sjuklingeren eller tandodjande mann heva, då hadde vi kanskje selv vi haft det sånn støve. Men det kan være så blåskarft, då vi det vanta for å lette fra oss selv spurningar som vi kommande kanskje alls ikke strøy har haft avframan undan, iver av vi kommande, og så statt gjør at det støv og enn verre. Danske godfrøyngeren og psykoterapeuten Bent Falk, som eisen er flere for førjen, han pleier å si at du en som folk i kreppo eller til endans, så dum, doven og deg selv. Vi dum, mente han, selvsagt han du tåsa vi klokere enn to, og i ødelen føren til det gjelder ræver om det egna liv, kanskje skal du bare lusta og ikke sia. Spyrja heldre enn å gita. Å være doven å lade være ved å takke alt opp på seg. Kanskje det ånder som du har nekt bedre enn to, og så rævde om ikke å stande veien, men å lade arbeidene fra seg til omkring annan bedre skikka igjen. Og så å være seg selv. Her teker han nasta kærlega boi, du skal elska nasta tøyn som sjølvan til. Det merker ikke at du skal elska nasta tøyn og i stedet for til sjølva. Det merker heller at du måste ha okkurt og ut av sjølva gjøre godt vi. Godt sjølsmedvitt til sjølva kanskje om styrker og veikleikar og sikrar og fødd og så framvegis. Sammen Bent Falk kunne jo minne i allmenn høpe sige hold hold kjeft. Som folkekirkeprest har vi flere fyrir utefyrir av folk som annars høyrer til samkommer, heldur vilja tåsa vi okkon enn vi omkran uthære egne samkommer. I hukset til okkur vi gjera at det vanta en professionalisme av okkon meira enn av sin egne oftast sjållarta. Det var ångte være
då det kommer till några ära nya stöv om god, om trygg och annat än det som är råande här som det kommer från. Och så har de haft det anlite av kyrkene. Jag vet vi åker att dricka vid utbyggving och träda läsa tacknarskilte. Det värt att tåsa vi. Och kanske ha åker på att det som oftast är flera svär eller lösner till spurningar och ivamal. Folk vita att prästen skriver inte upp och slätrar inte. Och prästen gör onka vittjer, det vill säga han är inte lakne, inte psykologer eller andra vittjer. Så här är andra folk vi går i utbyggving till det samma. Det är folk i samkommen utanför folkkyrkene, själva är alltid välkommen till. Utanför folkkyrkene. Det är eisen kommer för att onker vill ha okker som det har varit osamt vid onkran om och i rattla och ut ur verene och är det själva skollas det. Och så kan präster eisen brukas till att få samband och i lä attor och kanske vara 3 juli och igen samråd mellan parterna. Så hänt det sig eisen av folk har åkt ur sin egna löjve som är tungt för att de bara vissa ensamhet men som de tog vilja släppa sig fra och tåsa vi omkring annan om. Men helst inte vi näkran de känna och här kunde eisen tryckt vänta sig till en folkekyrkepräst då är han för inte vi. Så för att säga också om de resurser som vi i kyrkan har och i åkara ritualen och i de fyrbryggnen vi i kyrkan kallar salarökt. Jag kom i åter till det i ritualen vi kallar skriftarmal och altarsens sakramente. Eisen vid heimen har meningarna kanske vara att inte imiskar joggen tojenar, men det har alltså en 2000 år gamla sövo och det har 12 slite som är. Och i kyrkeligen höpe blir vi att säga salarökt i samröva mellan 2 människor. Här tacknarskyltan är allt strängaste slä. Och i mån till så kallar jag värsliga livsvägning, rådgivning, terapi, coaching och annat är sammanhangar mellan parterna given till att han felas kristna bakgrunden som ligger under om det har sagt beinleis ett litt. Og det er menigheten til kyrkjefolket som bjør disse tjenestene, ofte jøkken til presten de har sett. Av fagmalig eiter sjalarøkt poimenikk av poimen som merker hyre, og mynden er langt fra Jesu åren om min gode hyre. Altså definisjonen, en hjelpende samråd av vita enstaka mennesker som henter en kristelig sammenheng vegna kyrkjefolket. Onker har sagt at såleis, at salarøkt er å genge petti av Guds vei vi en medmenneske. Og onker annar har sagt at det her som føren skal presten være Guds gulvmåtta. Her kan du torka alt det av der som begynte. Du ikke skal i minsta lei være et sted, du ikke skal være ensamhet vi underligen, eller forbåten og kjenslun, eller hoksan. Og det er noe rett i ødlånsoveren og formuleringen. Uppgavan i salarøkten er å fylltjast ved de enstaka menneskene og petti av venen som vi kommande kanskje ikke orkar å genge ensamhetler. Vi vil ofta spurt for vi bruker til å løgne året salarøkt eller salarsorg som vi kanskje kjenner til donskon. Her det heller merker salaromsorgen. Men tøtningen av åren og sal er i hesson sambandet tidsen ur Gamla testamentet her året slatt og ratt merker liv. Det merker altså livshjelp. Og han som ikke hjelp er som oftast en egne løst av trobeleikene visser, og så er oppgaven kanskje bare for å sette årata og ta som tar konsekvenser som en og hver avkjører og visser, og så stola til å føre der ut liv. 4 mynden eisen for sjalarøkning i det ligger i skriftarmalen. Det ritualet kjenner vi det er ganske best fra filmen. Her vi suttet omkring katolska kyrkje, her vi suttet til små romene, her folk gjøtta sine synder for en preste, som så gjøvet dem en Guds fyrtjøvet. Og i okkar lutherske sivenje er ikke middelmøver mellom god og mennesker. Her er skriftamal i en tjeneste mellom brøver, mellom limer av samme likame, mellom ødeldøpt. Og fyrtjøvingen er som avur alltid Guds egna. Det er at det kan være en samrøve mellom 2 lykkeverda parter, presten og han som kommer til hans her et lov.
Men om den einstad ikke selv har bruk for just tog, så det alls ikke nøyot at skulle pensla sine synder ut for prester. Der kan saktans være verande mellom god sjølvan og menneskene, og så ber vel til å fære til det allmänna skriftarmalet som i okkar kyrkjon, og i samband med gudstjenester, og ofte i samband med altargångt. Jeg bruker henda møvleikan, har alltid vært skilt som å fære vel ur hese veri. Lukaleis vidt ritualen som i kyrkjen eitre altarsens sakramenti etla kvöldmåltøy. Det ikke en så sjølsagt det sier langer som det ene for å være. Om man må sende med til å bli prest komme og bøyrette seg når jeg er noen døye. Da visste jeg hva det er mest, og jeg ikke viser om at vite at det er langer. Til stortleggere kan man nevne at en av ringte en hjelp som sjukasøster til prest og sier at det var en sjuklinger som ville ha prest å komme og henrette seg. Det var nok helt det. Men jeg bøyrette seg å fære til altar, å få Jesu lika mot blod til 4 syndene, og såleis fære vel og hese ver til å møte syndskapere. Oftast det prester og sjuklinger i einrommet, men altargången og i kyrkjen eisne en sosial hending, her du både knø og fart vun og brei saman vid øron, om det så skulle være til en veste fortjende, og du måste lette øyra til at han eller hon eier en ståran lot i Guds fyrtjøring som to. Tja kyrkjevand og folk har vi da ikke så sjoldan vi utefyrir, at folk har sauna alla familjene til en sånne bøyrating. Og i stoven i heima vid hus kanska, ta blir til å sitte oppe. Det kan være reilig og trångt av en stov i en røktarheime, eller en sjukrastov i sjukrehuset. Ta i 20-30 folk møte opp, bøtten og ung vid skolataskon, og vid linkasson og gittarkasson, og arbeidsfolk i vasaklæven som ikke har brukt tøy på for å heima skifta. Så her har vi denne lilla gudstjeneste, omkring ganske tendre stearinljós og lagt okkur tøystyrkje eller rent hankle av Sonjaborg og sette brei og vun eller disk og kærleka. Vi synes at var skjolmar og jeg var alltid gongt inn i midtelen. Så slatt bor mellom okkon og god og slatt bor mellom okkon og okkara. Jeg tror jeg sier at det nekka til hat og jeg leste i hever vi til. Og den frieren som legger seg om til hele at han nesten lykke så utøkelig at du kan snemme ved han. Og dette alltid skal være noe mye for først, så kom alt til meg. Takk. Ja, takk for det, Marion. Hvor eier rehabilitering og palliasjon er genga hånd i hånd til for Solbjørg, Fredriksberg, fysioterapeuter av Landssjukhusen og limer ui etiska ranen siden jeg kom nå. Gjør så vel. Takk for det. God kveld. Ops, nei, det var ikke. Nå, sett på det. Ja. Jeg heter Solbjørg Fredriksberg, og er fysioterapeuter av Landssjukhusen. Og jeg har arbeidet ved rehabilitering i 30 år. Jeg har arbeidet ved rehabilitering ved bøttene og ungen, midaldrande og eldre folk og dødjande folk. Så at jeg har nekva erfaringer i rehabilitering, men jeg har ikke nekva erfaringer innenfor palliasjon. Men jeg får ta seg det som jeg har forstand på. Og jeg får si noe om hva er rehabilitering og palliasjon er ikke hånd i hånd. Jeg får først å lese definisjonen av Først å lese definisjonen av WHO, som Sunnastyrelse er omsett i 2020. Rehabilitering av mennesker med nedsatt funksjonsevne er en rekke innsatser som har til formål å sette den enkelte i stand til å oppnå og vedlikeholde den best mulige fysiske, sensemessige, intellektuelle, psykologiske og sosiale funksjonsevne. Rehabilitering gir mennesker med nedsatt funksjonsevne de redskaper det er nødvendig for å oppnå uavhengighet og selvbestemmelse. Det vil si at selvsavgjørelser og selvbjerg er høyest endamålet, og det skal man oppnå ved at oppnå og vedlikeholde det best mulige funksjonsevne innenfor alle så store områdene. Så det er ikke så lite man skal gjøre. Ja. Jeg får si et senter om rehabilitering og palliasjon, og så er samarbeidet det senter. Jeg får si om løykøyter og imsløyker.
Bæg tvøfaglig og tøymesbasera og holdar hoksande. De har livskvalitet som høvesmål, men de definerer det imest. Rehabilitering definerer det som funksjonsevne, sjølvsavgjørerett og sjølvsavgjørerett og sjølvbjergne. Men den palliative det at begrense eller minke om løying. Så det sådan at rehabilitering her arbeider man med stortgjørmalen og lengtgjørmalen, og det sjølve syklinger som setter malene, sammen med de professionelle og ganske avgjørende. Og det krever sånn at syklingen motiveret og vil det som han setter ut kors til selv. Og rehabilitering tog avmarket, det vil si at man setter inn til at det er bruk for ankeren på stemten, så holder man ganske pause og lenge tog, og så setter man inn at vi ankeren ører. Og det at vi løykehalda og oppnå, det at problemløse, og det at mostre, og det at gjøre møvelig, og til at gjøre kyklingkontroll over støvene. Det palliativa, det er mer passivt, kan man säga. Det at mottaka, og vidtjen ståttgjør hoksante, eller det ståttgjør mal, og det at og vidtjen mer værår, kan man säga, eller blivande, ja. Og det mink om poino, og det særlig at akseptera det som man naturlig har gångt, og å være i støvene og akseptere støvene. Internasjonalt palliasjon og rehabilitering er professionell yrke, og i middelen holdt trus og 30 år. Holdt trus ganske mer internasjonalt og 30 år rundt om åkken. Og til alt fra øle høyt spesialisere og til spesialisere sjukhus til vanlige sjukhusstøy til rehabiliteringsstøy, hjerneskadesenter og andre støy. Og palliasjonen til også spesialisere, og til sjukhusen, til hospice, til allmänt, det kommer allmänt til på. Og basal, mer basalt til på. Og lukkast vel startfølsene også graduere i etter som det arbeider vi. I Danmark har man helt til at det var fornøyd folk og i rehabilitering som man ikke så at den palliative tørven gjør. Og hinveien og i palliasjonen helt man at det var alt for fas og finker rehabilitering som hadde tørvet tog. Då valgte man å gjøre et vitenssenter i 2012 som hadde repa, og det har til oppgave å dele viten og å forske. Og tar har så i 2016 gjort et anledd som for at referere til først, og det handler om sjukene kål, som en lungasjuka, eldre sjuker, krabbamannssjuker og apleksi, det blodtopp eller bløying i høylandet. Og hva det jeg skulle si om det her? Og hva det vi skulle ha noen nødvendig tankegång? Det hinner jeg vært sinnsyn at jeg kommer att til det likevel. Og hva innebærer denne tankegången? Det at det flere diagnoser, før var det bare krabbemann, som fikk palliasjonsvedger, men vi har også forskrevet at det alt vi løshøttende sjuko, og til tog at man vil ikke gjøre mån av folk. Har du en tørv, så skal det være lykke for alt som har den tørven. Og her som blant annet krabbemann og kål og hjertesvøtjen, akkurat nå det sjuker apleksi, nekva sjuker innenfor, flere sjuker innenfor neurologi, HIV og AIDS og alderdomssjuker. Og hva det man finner disse tankegångene? At man nå brøyter til å være noe helt annet. Jo, det tog at iver årene malet å fyrbyrge. Man skal hele tiden fyrbyrge man vil sjuker. Man skal fyrbyrge at man vil sjukere da man finner en diagnos. Man skal fyrbyrge årene for at de vidtjør som har fær, som kommer øye skrøp. Man skal fyrbyrge at livskvaliteter minker, og man skal fyrbyrge ut i sørste togene at løyingen er så stor at man ikke kan holde løyve ut. Og det krever så at og det krever at man alle togene affær går av vidtjer, og til den tørve man hever. Det 25% som har bruk for basaler palliasjon, og 5% har bruk for spesialiseret palliasjon. Og så det noe nytt, og det nå skal det begynne til diagnosen ved stedfest. Før var det sånn at det dreier seg om det og viker,
Men nu det en helt annan tankegång. Och vad är det att man finner en ny tankegång? Det tror jag att det tror jag att vi får en fler äldre folk och vi får en fler kroniska sjukor. En tredjedel av folk som har en kroniska sjukor. Och av dem är en tredjedel som har fler kroniska sjukor. 40% av krabbamannssjuklingar har mer än en kroniska sjukor. Och det vill säga att det är öliga då samfunnsligt och påinnefullt. Så förebygger att det är ju bättre man kommer igång, bättre är det. Och de folk som är vimmalt och i rehabilitering, de är innanför palliation, lakne och sjukrotafröingar, det är fysio- och ergoterapeuter, det är dietister, tallärare, psykologer, psykiater och socialrådgivare. Och det kan sikkert vara flera andra, men allt efter vad sjukligheten vi törva. Så kommer vi till att det är ett individuellt tillbud efter törve. Och vad så det? Det kräver att man har man samtalar ofta och man kannar ofta. Och att man har tar specialisterna som skulle kanna. Och att man att man beno. Och ja, man har speciellt och att man har varit helt någon som man kan täcka ner det och så man har flera till på. Och hvis man huxar om livsgasko så blir det definierat så väl till det här man ska kunna leva efter som viron och avhåmalen. Och livsgasko det man så just immun till kycklingen och att han är ett helt människa som är en pastor av sin sociala och mentala nätverk. Och det vill säga nu ska man inte söka kycklingar långt som en diagnos eller symptomer. Och man ska huxa kycklingen till att ha funktioner hemma vid hus, samman med familj och vänner och arbete. Och att kycklingargången är nek långre så inbefattar detta nek forskjellige ting. Ja? Och alla det jag repa att säga att det här är forskjellige ting som kunde vara trobladje. Och ändan alla det jag tar emot det är byggt av internationella litteratur, inte bara danska litteratur. Och tar sig att hur så tillbud skruva samman det kan vara just en politisk eller kulturell mata och huxa på. Och det kan vara en trobladje. Och då ser jag också att det som mottagar kycklingarna som oftast är lagt med sjukrotafröingar att det kanske inte ha inlett och vad andra fagfolk har att bjöa. Och kanske har det heller inte det rätta screeningar anpående till att avtäcka alla de tarven kycklingar efterlöser. Så tar anbefalla att man finner sig något kanningar anpå och och tar anbefalla ett schema som heter ICF som är ett internationellt klassifikationsschema. Kvar man hickar efter de kroppsliga trobladkonon så hickar man efter aktiviteter, man hickar efter låtöko och man hickar också efter kvar iveskå till hela familjen och kycklingen och man hickar efter hur kycklingen motiverar är det näka som lätt sig göra alltså ett verk. Och det kunde vara gott anbud och kunna till i bruk. Så är det mest annat som gör att man ska rehabilitera och det är det att kycklingargångarna är och inte ringar att spå om. Och så är det kvart kycklingar är avgörande sig om törv. Det är fackliga argumenter, organisatoriska argumenter, urslut och ekonomi. Men så vi först tänker det första att det är oförutsägligt i kycklingargångarna så är det ilta med om när folk dödja. 20% av de som får Steffes krabbamån som är oläkelig da diagnosen vil skje, det er tyvärr det og et år færre. Men det bättre vidgenar så går att man att när 5 år ta är det stadigvæk 35% av livet och det kan leva en ek längre än det. Så det vill säga att krabbamån som är en kronisk sjuka, hon begynner att uppföra sig mer som en tandparten av kycklingen som dör och tar begynner att vara mer som kroniska sjukor. Och det vill säga att gången blir så nek långt. Och att rätt och det är att tar man så västnar så blir man ofta inaktiv och luska minkar och ta vad ska du säga om det? Jo. Och ju sjukare man är så blir man ofta mer inaktiv.
Och vi har också föreskrivet att fjärde kvar, alltså det är fjärde största vante för att dodja och till inaktivitet. Så till området är halta sig vid lojka och vara aktiv så långt som man kan. Så han ska man inte vara nöjast att vara aktiv då sista dagarna när man inte orkar det är inte tills det vi snackar om. Så är det hur kycklingar följde sig. Kycklingar följde sig som en bira för avvarande. De kände sig tunglintan, tröttan och vojkan. De var socialt isolerade, ensamma till bänken. Og fysisk inaktivitet följde til sosiale isolasjon. Og de følte seg bundet av hjelp fra øren. Og alt dette førte til løying, nysette luskasko og minket i mølagen for lotøk. Og så spurte man kyklingene hva de ikke hadde finnet hjelp til. Og de sa til ADL, som er Activity Daily Living, til å vaske seg, lette seg ui og ete. Og at flyte og røre seg og genge trapp. Det var en tarvor som slett ikke ble fyllt opp. Så spurte man professionelle folk av en palliasjonsdølt, en skjerdølt, og de sa akkurat det samme at de helt å østne. Og de lette mer avhørslå at dette var en stor troppløg. Og man vet at tørven av hjelplat i el, han vekser ganske 4 jo nærmere man kommer enden av sjukegångene. Så sendte man kjemo ut til avvarande og spurte teg, hos de reide tropplagene til kyklingen. Og her satt de at ADL var nummer 8, og nummer 2 det var fysiske og psykiske symptomer, og nummer 3 det var økonomi. Så det her var forskjellige tør, det følger ikke gynnsen av møte. Så har vi selv vært i alle og artiklen om forskjellig. Og det som er troppløst da man skal finne det av AKON, så det at det så reelle nekva diagnoser. Og bare innenfor krabbemann var en øyndiagnoser, og sikkert det sikkert nekva flere. Og her skulle du 13 av dem her rehabilitering. Men jeg halte allikevel at selv om alt dette ikke er galdant for alle sjukene, så nekva har som tenker noe galdant for nekva kroniske sjuker, kroniske sjuker. Så nu får jag bara läsa upp och tycker om bara lust att det heter inte snacka. Störst rehabilitering och palliation gör vi kyklingen ökt uttalning att hålla fysiska, psykiska och sociala tropplagar. Fysiskt, där förebygger minkar och möje fatig. Och fatig är en öliga lammande möje som kan föra till inaktivitet. Poino, andanei, tråd, lymfödem, sår, fysiska gener som nedsätter styrke, uttalning, kondition. Det minkar om kontraktorer og det stramma vøtter, svølgtropplager, kognitiva tropplager, mobilitetstropplager, inaktivitet og atterstiv funksjon. Det bedre administrasjon og orsko. Kyklinger klarer bedre selv å fyrbygge, det øker livslangt, og kyklinger klarer bedre æravitjer. Og psykisk, det bedre kognisjon, minkar depresjon, storan og engest, øker initiativ og motivasjon, betre sjølvsallit, øker en arbeid, gjør vøn og luskasko. Og sosialt så klarer det bedre lotøko. Og det er bedre om støvende ikke er avvarende, og man vet at avvarende eller kronisk sjuk øyelig spært, også til akutt sjuk, og de er selv vant, ofte er det gammel og selv er sjuk og forveien, men de er vant for å få sjuker og få det psykiske tropplager og være ofte innløgt. Det minkar om innlegginger av sjukhus i røkterhøyme og kontakt med kommunlaknar. Det minkar om samfunnets utrustelig hjelp til dødjande. Grønland gjør det et annet ut 2015, hvert hei hitje etter støvende i Grønlandet, og hvert hei hitje og hvert hei innkjøs her i fremtiden. Og jeg får lese dette her. Ta mest omrande bådskap, og det har jeg selv skrivet til at jeg har funnet på. Ta mest omrande bådskapen til å møte tørven jaunan som vi har hørt, og til at jeg stod til familiene. Ta mest sentrale bådskapen at rehabilitering en god ulva begge for borgeren og bådskapen. Begge palliasjon og rehabilitering begynner fra diagnosen vi har sett og være til kyklingen dør. Vittjer som begynner tullige, bedre livskvaliteten. Tørrsmetan og rehabiliteringsplaner fagspesifikke oppgaver
Och det vill säga att ingen annan kan göra dessa kanningarna eller finna det hos ner utan det som är utdannet till det. Och specialiserat tillbud kräver hög professionell nivå. Det kräver att man är utdannad till den nivå man ska arbeta av. Och det kräver minst 4 fagböcker. Och högst ändamål är inte att göra mån av borgaren. Jag har alltid att det som säger kommer vi är väldigt gott. Jag kan ta mig akkurat alltid för att lyckas till. Så färdig att säga picklusens kan man annars göra vittjer till ettla sjukfolk. Norra här gör man 2-3 av vittjer man ger till krabbamån till kycklingar som är läsliga nej 2 2-3 alla till vittjer man ger till krabbamånskycklingar ger man till folk som är läsliga sjuk. Och i Tyskland är här finns 90% av kycklingarna av hospice kemoterapi. Danmark brukar 40% av alla penningarliga tillfången i hälsoversionen till att förebygga, avvitgera, rehabilitera och palliera kroniska sjukdomar. Och tar man över hörst allt det här så är det underligt att man inte har råd till att ha mer rehabilitering och palliation och i hela tiden rehabilitering. Mitt upplevelse från förrän är att det är allt för få som är avvist och det säger alla i repa östne. Det är allt för få som är avvist både till palliation och rehabilitering. Jag upplever också att det var allt för få avvist till rehabilitering och kycklingar var avvist för sent. Det är allt för ringt och höjt att ta upp att och att det är allt för ojankos och lacknar avvist kvar förhållning tar här till det. Och till alla så färdig jag säga att det går evidenser för rehabilitering och palliationsvittjer till kol, krabba, äldre hjärtasvårdjan, ALS, demens, aplexi och långvarande neurologisk sjuk. Och här är mynd och här är ganska en rehabiliteringsväver och en palliationsväver och man kunde föreställa sig att kycklingar är avvarande och samfället fick akvan av att man mötte torven och tjatamon från barn här som vinklar. Tack för det. Ja, tack för det. Avvärst att höra om rehabilitering och vad vi kan ha visst här. Marion nämnde att förr så skulle det ta sig över präst och så sånt sände det på ett lackna. Men nu är det nog så att nu tar sig det först vid bjärtna och så sände det på ett präst. Men nu kommer så bjärtna. Gör så väl. Hallo? Ja. God kvalitet og takk til etiske røye. Det kom jeg, og jeg har beæret og kardiolog om vi har vist hjertelinjene, så man kan si at det her er liv, og det er faktisk en av jeg har en mening til som palliasjon til liv i et liv i entar. Og et av tredje som jeg har hørt jøkken fra Øtlund til glimrende innlegg som har vært til at ungen litter hetta ensamhet eller ensamhet. Altså det heter her et førfagligt tøyme eller et førfagligt arbeid. Annars røkker man ikke til palliasjonen. Stort om meg sjølvan, Bjartnes Steieide, og iverlagten og særlagten i intermedisin og hematologi og palliasjon. Palliasjon blir spesial, ikke anerkjent i Danmark, men utan Ørnors London. Og da jeg skulle fære under dette her, så fikk jeg vite fra en professor som interesseres for det viktige palliativ og tøyme opp da, at hun tog uttale navnet om meg da. Bjartne, jeg synes du skal sette de her kursus i Stockholm. Og jeg vet, vi tar så redan jeg går gjøre, at da har vi forskjellige organisatorisk kunne, jeg var leiende i ulagt i eisene. Så jeg tenkte jeg må helt ikke etter, og det var 50 år i Stockholm, jeg tenkte, det kan jeg nok klare. Det visste seg å være 2 år. Så det tok sånn et ord. Men ikke for jeg ikke stortlegger på skjortet, men hvis man skal undersøke oppgavene, så krever det at man spesialiserer seg. Og det har vi så heldigvis lagtene i forrige eisene som jeg har. Og til flere i øren som kan skal sitte seg an her, som eisene har tid til palliasjon, og det kan bare anbefales hver så innom det, at det gjør man. Hver er vi nå? Vi tror det bare, ja. Ja, ikke det. Jeg har ikke hovedstand 18 for en del, hvis jeg ikke har nægget måte, og ikke er det nægget for...
ja, så jeg skulle ikke svir, ja. Nei. Så narsist i eisen, jeg synes timen som sitter hans ensamme til ivre. Jeg vil lite stort. Det her jag finns det spännande uppgifter här, men det är alltså viktigt vi organisation att för så där kommer jag ut nu och vi tar en sov och gott på lite och tajm som kom stort nu vi tar eisen också så med det och så arbeta så det grejt. Och så det som vi hopp i framtiden och det tror jag kommer vi att när statchen här tror jag att vi tar vi tar då alla kunna elvera till kunna kopia till med som är liot. Men det ikke handa landstyrsmannen enn, men det liot, så det kommer vi glede om til. Vi tar hørt det der før. Jeg har rønt gjort en førskansetning som sin stittre, og vi behøver ikke enda teka, men dette kommer til den løsføttende og leslige sjukan som man stoler på under vi palliativa vidger, røkt og omsorgan, og det viktig vi tar med trimonheten og nær. Det som palliation så innanför det här där man så utspecificerat att lite sin mer att det att det bjöar linna för på in och vi tar så vart det för men det har stått vatta Louis och Dejan som en naturlig gång och första sekund under ett utsätta Dejan. Det har ju ofta hört om för vi morfindropp och så rätt. Det är inte till långt. Salalig och andlig omsorg kan ha torst så glimrande och stol under så Louis så visst som gör lite. Hör du det nu? Och Janne. Stol til avhverandre, tydninga Mikkel, pastor, og at vi som sagt skulle sette i gang så tullja som gjør det litt. For jeg nevner det altså det altså den 20 og de avhverandre som sentrum. Tøymene rundan om, og det de spesialiserede tøymene, det de som nær til, og det nær av tøymene, tjøkkengenga tema av det hørste åren. Allt det här kräver ju en öliga koordination hvis man ska styra det. Till orska patienter och även inte. Så tillbud ska röcka från specialisering och in. Töl betyder nägan till nämnda syndromtöl. Så vi tar några töl. Vi tar en krabbamansgras som vi nog så RNA som gosser från 55 så fram rättliga nejv. Så vi kommer byta åkara krabbamans tillbord. Och det så att det svingar sintur och mot ändan ligger där mellan 232 kanske sin mer upp till 212 och ut säger. Det ger också en mätning av hur snägt krabbamans tillbord är jag när och det är nog så stabilt. Så folk att det har ju växt resten. Sedan när det så på mode nyaste hur snägt är så knutet palliativa tøymen. Och det så att det är växter att här är så nu omlai 120 årliga. Så det ett tal som trots allt växer, självt om hittale, tøytleikene stenduglens sted, tøyer på akkurat henta likevel. Så ble det nevnt nok så flott søva halt jeg om det seneste inn i heimen noen for at det er sannhet, det gjør folk, det er ikke ser en tryggleik i heimen. Man kan kalla det heimahospice. Men om man hikker et 3-linje heima, her 84, 0, ikke et helt som vekser ut av knapt 400 som dodger for jo. Det er ikke reelt, og det som Jonna fortalte sjukasån, det kanskje den senaste vikan av en lengre tilgang. Så den senaste vikan kanskje folksomrøy, og som reisen til opp og i tilmelden. Så folk kanskje være mer heima og dodge heima. Det ble nevnt nok så halde jeg godt om nære bølger. Det deler opp her, så er man noen har ferdig om hva fyller en terminal støva etter de spesialen vi tar, eller de sjukene vi tar. Her hjertet akkurat sjuker, og det er terminal. Kan si at det har behov for palliation, fyller nek mest. Og det som fyller nast mest, det er det som palliativ i førjum allokeret til, altså det er det som man setter til, det omfatter bærekrabb av man sjuker, til 40%. Hvis du ikke har lunga sjuker, fyller eisen nek. Og det som fyller løyte, til de små tølene, det som er 0,20 til dømes, det er middelen anna ALS. Vil det så si at man ikke skal sette inn her, det betyr det jo øvrig
det kanskje skulle ha større tørv og i mån til folk enn ånder, til det er en lang tilgang og flere trobeleggere. Så det bare for å illustrere at i løtene bare det 34% dekket av palliasjon. Det tror jeg inne ved det hørste, men palliasjon begynner sted til et av vidger, altså aktiv vidger, ender i gang. Her burde man sette inn beina ved, som man var ved fra første ja. Palliasjonen av senest det tar vi vidgeren ikke gjør mening langer, det vil si at da sjukan ikke lekelig. Og det seneste det tar vi sjuklingen i dødjande. Og man kan eisen gjøre det på enda måten, det stjålet på sjur tilmelden, så det synes at det rettet seg til, det er bare for å si at det ligger ved svirringen da det er livet. Grundläggande palliation och specialiserad passion. Jag vill ringa definiera specialiserad passion, palliation omkylda, utan att det inte ser ut av någon. Alltså det blir veit här sjuklingen har törva torrgreidare palliativa vidger och rökt som inte kan veitas av grundläggande stöj. Det kunde gått ingstoppen vara lysen med, men det är alltså specialer, det blir ju bara av palliation, det kommer andre spesialer som stol og punter, sjuklingen seans tøyne, der ser vi den som krevst fyrir at løyskåskan kan just etla varveidast. Det kunne man lagt at treat. Og for å lykkes med å gjøre at det er hvis sjuklingen er sentrum, hva betyr det hvis man gjør det i en sirkel hver man stoler og punkt på en annan, så får man eisen et lydsint innblikk i hva man begynner vi til symptom og psykososial support, og så får man videre, og man får til endan eisen stol og punter, det som er livskvaliteter. Men det krever, som sagt, et tøyme, det krever forskjellige innsatser, og det krever at kanskje til forskjellige tøyreisene. At det halt ikke fikk at det ble helt bort. Men det var meningen vi skulle si at det så alle vidt at det skulle være en sentralisering, hver i palliasjon, hospice og sånn-avsnitt var samlet. Stått om søvå, ikke så hoalig, tog jeg tilmelde, glimrande tilmelde ble gjørst langt 2001, vi utrokningen, og eisene gosse kanskje hva det skulle være, men særlig at gosse nek folk det kravde. Det langt gjørst 2001. Palliativ tøymel stånd 2005, åren til kom som det eneste prekk vi på at det største et notat fra Futjamalarannon om at det var sett der 500 000 kroner av årlige til å ståndsette et palliativt tøyme av landsjukhusen. Og dette skulle ettermedast holdt årsidene. Og det er det ikke blivet for nå, så det er ikke nok lengt i. Så man kunne frykte at alt stegget opp. Men tøyme ble jo så stående, og i første nivå Rattlen er folk tilknytt, vi tatt og tidsd i olvara, vi tatt og ødels folk som skulle være til, fysioterapeuter våre, sjukrøkterføringer, psykolog, anestesilakne, medisinske lakne, og det var onkologiske sjukresser som vi ser utbygging, setter i atred, og vi tatt og eisen sosialrådje, og vi tatt prest, unga var kjent, 0. Og da det så enda i, og jeg 500 000 kroner ikke ble betalt der ut, til annet enn en normering, så får du folk fra. Så det enda vi til bare et starv som manna palliasjon i førjen, spesialiserer til en sjukrøkta for en starv. Alt dette er gjort frivillig. Enten er et hospice luknande, og vi tar seg om disse store stovene, som presten nevnte fra. Hun er rønt at være det som man kan bjøve dem til stående som er av B6, og hun ble opprettet i 2006, og det tilpå til alt følger innenfor terminale krabbamannssjukum, ta det seneste til innkommen. Hun har så haft sånne erfaringer, men den beste erfaringen det er at man skaper privat rom, så er startfølgsbenker på. Og det har skapt en tryggleggene som man så ikke kunne ta seneste til som du nevnte er hjemme. Det håper på kunne være en mulighet jeg gjørst vi tilmelde noen. Og så tilmelde, det må du bo i etter. Palliativ tøyme stått, stedfeste landsjukhusen, det var det som stod i frutjerskriven.
Det skulle være tilbud til krabba med sjuklingar. Det var nevnt en tøy som man forvanta i. En forvanta i livet tøy. Og det var først sett til 3 måneder. Så det var nok så skrøppvilkår at vi steder til det. Det var som man sagt sett 500.000 av. Det ble omgatt i ettermett. Pengene fotlet da. Dette gjør det at man så valgte å sette en sjukerøkterfrøyngar normering av, og til så 2 sjukerøkterfrøyngar som vi just ned, har så valgt at jeg har holdt vi er stark for. En ser lagt ned knytter til, som ikke normering kan gjøre og annet, men det som sagt, man kan si hjerteblå, og tog det en avhå, og tog det som ser lagt en tøker til et arbeid. B6 har vi nevnt som endene, men B6 er en funksjon eisende, og til å være avløser til palliativ tøymen som bare har det funksjon. Så at han har det tøy, så er B6 det som man kan kalla og akutter støv, og at palliativen enden er som sagt her på stående. Palliativ tøymi har som sagt haft mittel 120 sjuklinger årlige. Det som til det henter en laknale visitasjon, det vil si at man skal avvises til, men det ikke så at det bare er særlakner som avvises, det reisende kommunlakner, det reisende folk sjølve som kunne vente seg via sjukhus kanskje, eller at han lakner til her av sjukhusen. Visitasjonen fører så fram til at sjukhusetterføringer planlegger samråder, og til samråd kallar vi visitationssamråd, men det første samråd hver man røyner et avduka så vidt vi orska, og i en tøyme eller 2, den tørven som sjuklingeren og det de hava i støvende. Og så røyner vi at han har samskipa, det ber vi kan man si, stånar eller folk, men eisene til som vi har hjulpet til og annet vi lukta gjøre. Samstundes en oppfylljan vi, det vil si at vi fyller gongtene, og da man ikke kan gjøre det fysisk, så er telefonen rettelig å. Så det vil ringt til disse folkene eisene om det ikke har tørvet, for jeg sier vi det her, har de nægget hjerte, eller det så la jeg si at de skulle innlegges. Så linna og heltene her til en stor part av det som ikke bare er medisin. Stått om B6, det bjøres og i samrunn en åpen innlegging. Det betyr at man kan vende seg direkte til palliativ tøyme, og det er etla B6 om man nøyest ikke har noen særlig grunn, men om man har tørva å komme i sjukhuset. Det er ikke alltid godt å kunne vurdere det, og tog vil man eisen innlagt via en lakna og en måtøkene, så man kan avtøke om det dreier seg om feber, eller det dreier seg om pyno, eller tøylykt. Det svære så, som sagt, i Ørstøy, og det ofta brukfris til tjenestene, det kan startfølge på 6 kroner på, og til en tøyende oppgave, så det har eisene kunnlegge om patient og avhørende, annars får man ikke rådgiv veldig. Så har man det som vi kallar optimera linnande vidger. Det betyr at man kan bjøre en stort innlegging, pleier å bruke et døgn, hver vi innstiller en linnande, det kan være en pinnvidger, for at med om settene er kunne fylle gangene, og her vi lettere legge at treet om det er nøyest. Og så er det hospice som nevnte ut her stående som her. Så enda vi nå, så litt vi tilmelde noen, og tilmelde være stående palliativ tøyme, og det ble stående, og det var eisen tilmelde noen at gjøre et hospice, og det ble råknet ut hva det kostet. Hospice er ikke kommet, men palliativ tøyme ble så stående, men ikke etter mett. Man skal si at her vi samstarv til jo at nevne om man, jeg har sikkert glemt omkring, men det viktige partner at samstarv vi, at det tror sjukhusen kommunlagtene, etelsrøkta hjemme tjeneste, avværende onkologisk ambulatorium, krabbemannsfeller. Det flere stående sosialrådgiver og lukkende til å ha eisentøye, det skulle jeg si. Men det for å nevne til at vi litt ikke så oppgående på en telefon, det blir slett stil.
Så det är väl för arrogant att det är sagt här. Framtiden. Det hänger upp på till mig. Jag löjver mig att jag lyder sin bursor ut. Man säger att det är en vision av man ser. Jag har sagt att man ser om tillmäl var livet ett lej. Så hvis vi nu säger att detta tillmäl är livet, så är ett huvudmål till att nu vi tar alla sjukliga balkarna in. Alltså, det blir inte till att diskriminera i fälten. Palliation är för att vi terminala sjuk. En deild hver og alt under einom. Det har vi lært for ørenspesialen at om man tønker palliation, som man tønker til dømes apleksi, så fer man eisne at starfolk vi og gjenere einshoksan, einsflitan, det vil si at hoksa det samme, lofta hver nøren, stola hver nøren, av hverandre få at jeg gjort det bruk for, og sjuklinger ikke minst. Vi har eisne haft en heimahospice i tanken om. Du palliativa døylten ville femt om alt, inklusive det som eider hospicefunksjon. Og det gongten eisne i Norrland, og de som vi har finnet utanfra komma til arbeidsbølgen, har om alt til det samme, og de gjør det samme. Men heimahospice er en ærefunksjon, og det tror jeg at ikke patienten er heima som langst. Og om det så er man så kan komme ut i timen som så har bruk for, og det kan være palliativ tøyme, det kan være kommunlagtene, og det kan være beie, heima tjenestene, således at tryggleiken kan flytas fra hospitalen og ut. Så alltid man har oppnått nok sånn jeg. Men det krever det som er et ugengende tøyme, og det er ikke orska til vi tog nu en manning. Så at det her vi at skipene delt vid døgmanning, det er en avlastning for en strongt delt som P6, og gjørst en bedre gang for der nødja sjuklingabalkan som eis kom inn. Og sett en serlakna, det må minimum være av krav, og oppnumere palliativ tøyme, ikke minst. Og så at man setter serkonstarfolk, det er ikke bare lakna sjukrakta forøyngar som jeg vet at gjør. Her er jo nekv, som de så, som skulle lytte til i fjellet. Så her er begge fra skrivere til fysioterapeuter, ergoterapeuter, og psykologer, og ikke minst sosialrådgiver, kunne være noe av den første man skulle huske om. Og så er man fer høler. Så hvis man fikk høler og man fikk sett folk, så var du faktisk interesseret i folk, til vitan hølene mangler. Så ville man kunne være i gang. Det er bare for helt stort å si hva 19 er. Hvis man tenker til Bjørsja, så er det tidlig fra en her intensivere, og det er ikke en intensiv delt, men en semi-intensiv delt, hvor man sier at her er en bølger som man sier kunne være ledjande, og så er det det som er palliativ. Man har kostet samme bølg, den palliative ligger sin under fra begynnelsen, men det finnes ikke gongene, men i enden så er det hvis man koncentrerar sig om att linna, sitta in och palliera, så lytter man støye, helt automatiskt. Men man för en patient, när man säger, nå, här är inte gärna, boff, så slöknar patienten. Det som är 18 av dagen här, det ska man så sutja till att lofta det överande. Och stått om tøyer atlan vi tatt atla til å være, hvis vi kunne få i gang 2020, det var prakkfullt, undervisa, en stor parster av snert, og man skal finne de som og brenna for snert, men eis de som får oss, vet du, litt at det er kompetanser helt naturlig ved undervisning, og kanskje vidja de av stedene her det arbeider. Og det betyr at vi gjør det da, og i 2008 for rundt alle stående, og jeg halte at man skapte några mottagare her ute som kunde gått trångt til at finne vidja natter. Det vil så være så at hvis tøyme hever oppnåmere, så vil det som heter heima vidja en naturlig part. Og det er en stor sak, når det vidda vid. En tøy at han på 3 år hever at rønt å finne hese bolkene inn på en bø, og vi kunne være så heldige at lena opp av en skipa som langt gjeldte 4 långa sjuklingar. Her vi sutja at her er heimavidjan, her er oppfylltjan som vi kunne hoksa om fra en ugengande tøyme.
Så vi kunne være frek og kopiere lunga laknan i Jesu føren. Og så ikke minst ettermetaskipene, at man skal jo alltid ettermeta, det er ikke bare fortjellige, men nesten gjør vi det godt nok, og hvem vi er ferdig vidt eller ferdig skrevet. Så endamålet, hvis man kan tenke helt sammen til at alle terminalsykling skulle ha palliativ tilbud, heimavidjene en sjåfylja, og starfolk få undervisning og palliasjon, helsestarfolk, det er det de som er jo i palliasjon skulle stege sjån. Tilbud om spesialiseret palliasjon skal være en særdeilt. Og hospice vil stånsett av hese særdeilt, og heimahospice vil et tilbud. Og helt stort, vi legger hospice her, og palliativ care er deilt, så får vi alt det gratis, hvis vi husker så leis. Er vi det å legge, det gjør vi jo. Vi linna oftast, vi kunne alltid åka. Det skal vi ikke glemme. Takk for det. Takk for Bjarne. Og så skal jeg si at jeg, og det har visst det ganske frem og nontan, er at heser fyrlestrande som jeg har vært nå, her er det strømter ut av nettet. Men nå tar vi for å tjekkast, så stekker strømmingen. Så det er ikke at øttast at se noen spørning om det var hodet til det, så det er bare her inne. Ja, så får vi at få fyrlestrande